Vik & Valse en norsk merkevare som jobber med glass og porselen. Dette her nok det de fleste forbinder med Vik & Valse. Hvis de ikke kjenner merkevaren Vik & Valse, så kjenner de veldig ofte Alven. Alt du ser her Vik & Valse-varer. Vi har store ambisjoner om at vi skal bli store, og da må vi ha systemer som fungerer, og det har vi nå. Når vi skulle gå til et nytt ERP-system, så var det viktig for oss å fokusere på det som skaper verdi i selskapet. Etter at vi gikk over til Visma.net, så har vi blitt mye mer effektive. Vi har blitt mye mer strømlinjeformet. Vi jobber mye tettere med både leverandører og kunder. Alt foregår elektronisk. Vi små, men vi opererer som et stort konsern, liker vi å si det selv. Det jo ikke lett å gå rundt her og tro at man skal telle, så da det godt at vi har Visma.net, der vi til enhver tid vet hva vi har på lager. Har ikke jeg kontroll på lagerbeholdning, så har ikke vi varer til å kunne selge ut. Og bestsellerne våre må vi ha. Har vi for mye av det som ikke bestsellere, så blir det dyrt. Det som kjempefint da, i Visma.net, at det et system som enkelt å forstå, enkelt å jobbe i, så også de kreative her også forstår dette systemet veldig, veldig greit. Alt i alt så vi kjempefornøyde.